Og jeg vil anbefale dere å gå inn og se på øving 2, løsningsforslaget. Sammenlign deres besvarelse som dere har levert inn med løsningsforslaget. Det er veldig mye god læring i å se på løsningsforslaget sammen med deres eget, og gjerne faktisk rett deres egen besvarelse en gang til, og se hva dere ser på som rett, og hva dere ser på som er galt, og hva dere synes er lett og vanskelig. Så dere får komplette løsningsforslag som består til en A-besvarelse, og det er så lite eller så mye som jeg ønsker og forventer at dere skriver på øvingene eller eksamen. Så dere kan skrive litt mer, eller kanskje også litt mindre, men det her er i hvert fall et forslag. Det kan hende at dere vil ha litt mer mellomregninger enn det jeg gjør, og det er helt i orden. Så kan alle slå opp på det arket der som vi har fått utdelt. Alle har fått utdelt et sånt ark, og det ligger også i PDF-versjon på Himmel.x på Fronter. Og det ligger her. Her ser vi oversikten da. Også helt nederst noe som heter MISE, altså for en del blandet ting, miscellaneous. Og hvis du trykker her, så har dere oversikten over formlene i PDF-versjon. Der kan dere gjerne laste ned. Så hvis vi går tilbake til arket vårt, så ser det som sagt sånn ut. Og vi skal starte helt på toppen. Dette er en oversikt over formlene i kapittel 2, 3 og 4. For det er veldig mye formler, veldig mye læresetninger. Det vi nå gjør i sånn visuelt sett, at vi tar romskipet vårt ut i verdensrommet og stirrer ned på jordkloden fra månen. Og da har vi oversikten, vi har ikke alle detaljene. Men det er ikke så nøye, for alle detaljene det slår vi opp på i formelsamlinga som kommer ut cirka midten av semesteret. Men det er viktig for oss å ha liksom det totale verdensbildet. Og det totale verdensbildet, hva kapittel 2, 3 og 4 angår, skal vi danne oss i dag, her og nå. Og det her dreier seg om sannsynlighetsregning. Og jeg vil bare starte med kanskje faktisk å gi en liten annen oversikt før vi starter på det her. Og hvis dere helt øverst har dere litt plass der, kan vi skrive følgende oversikt. Og den oversikten her skal vi skrive flere ganger, og den står ikke i kompendiet. Så dere, vi kan starte med å skrive det direkte inn på arket her, den oversikten vi skal skrive nå. Og vi skal gjenta den oversikten her når vi er ferdig med kapittel 5. Vi vil kalle det objektoversikt. Og vi kan skrive det øverste høyre på arket. Øverste høyre på det arket dere har fått utdelt. Der er det ikke mer enn tre små setninger vi skal skrive, så jeg tror dere får plass til det her oppe. I kapittel 1 så vi på observasjoner. Og hvis vi regner på observasjoner, så regner vi for eksempel gjennomsnitt. Og gjennomsnitt var at vi skal finne gjennomsnittshøyden i den klassen her, så tar vi og observerer høyden til hver enkelt student og deler på hva for noe? Antallet studenter. Slik at det ene objektet er observasjoner. Observasjoner, og det kalte vi lille xi, der i er lik 1 til n. Det var kapittel 1, om du vil. Da regner vi gjennomsnitt. Det var et lokaliseringsmål, og så hadde vi spredningsmål. Det var varians, var det ikke det? Såkalt empirisk varians og empirisk gjennomsnitt.
som betyder att det dreier seg noe om observasjoner. I kapitel 2 så vi litt på mengdelære. Vi så litt på mengdelære, og i den sammenheng så introduserte vi begrepet begivenhet. Og når det var mengdelære og begivenhet, så hadde vi disse der mengdediagrammene våre, som ser sånn ut. Hele verden ser sånn ut, og så har vi A der og B der. Det her liksom mengde. Mengdediagram. Men det her har et spesielt navn, nemlig et Venn-diagram. Det har med mengder å gjøre. Og vi definerer oss en begivenhet, og en begivenhet kan være alt mulig rart. For eksempel, begivenhet kan være teknologi, det kan være Nasdaq, det kan være Nyse, det kan være veldig mye rart. Den AB. Det vi skal begynne med i kapittel 5 senere i dag, etter at jeg er ferdig med oversikten her, er å introdusere et ekstremt viktig begrep som vi skal se på resten av kurset. Stokastiske variabler. Stokastisk, det er et teknisk ord som på norsk kan oversette med tilfeldig variabel. Vi skal definere tilfeldig variabel etterpå. Men la oss ikke se på alle de tekniske detaljene på definisjonen av stokastisk variabel, for den ganske teknisk. Men la oss likevel se på oversikten. Som sagt, tre objekter, eller tre ting, ikke et bra ord, men tre objekter som vi ser på i det kurset her, punkt 1, observasjoner. Det dreier seg ofte om kapittel 1. Punkt 2, vi snakker om mengder eller begivenheter. Og da snakker vi om store A og store B, og så videre, og så videre. Snør dag 1, snør dag 2. Punkt 3. Vi skal introdusere nå etterpå i kapittel 5 stokastiske variabler. Altså en tilfeldig variabel som kan ha visse verdier, ha visse vekta verdier. Og da ser vi her at det kapittel 2 og 4 dreier seg om, hvis vi ser på den oversikten, hvor vi igjen her da? I kapittel 2 og 4. Hvis vi ser på formlene, er det her observasjoner, mengder eller stokastiske variabler? En gang til. Det begivenhet av mengder, ja. Helt rett. Så her kan vi skrive kapp, det helt rett, 4 og, nei, 2 og 4. Så det her, i denne greina, så snakker vi om total sannsynlighet, multiplikasjonssetninger, tvillingssetninger, komplementsetninger, addisjonssetninger, generelle, spesielle, total sannsynlighet, oppsplitting av utfallsrom. Det ligger her. Her ligger det. Gjennomsnitt av observasjoner, altså høyden deres, gjennomsnittshøyden deres, da må jeg observere hver enkel person og måle dere, hvor høy dere er, og så dele på antallet. Det ligger her. Og det er vanlig empirisk gjennomsnitt, den størrelsen som så å si alle av dere sa, ja, vi har hørt om gjennomsnitt før vi startet kurset. Det ligger her.
Og dette kanskje nytt for de fleste av dere, eller kanskje noen av dere har lært det på videregående, men jeg skal late som at ingen av dere har hørt noe om stokastiske variabler før, og starte på børja. Men dette et lite verdensbilde. Og så kan vi lage et verdensbilde i denne verden igjen. Og det dette. Så dette verdensbildet her, det et verdensbilde her igjen. Ser dere hierarkiet? For alle disse formlene her, det gjelder jo for mengder og begivenheter A og B. Så den oversikten vi gir der nå, den ligger på toeren. Prøv å danne dere noen huskeregler som gjør at vi vet hvor vi igjen til enhver tid. Og har i hvert fall en regel som jeg usikker på med absolutt, men i bruken i hvert fall. Når det observasjoner, så bruker vi små bokstaver og en indeks i for å si at det observasjon nummer i. Så hvis det 100 personer her, så x27 den 27. personen, altså høyden til 27. personen. Det her, store A og B, det har noe med mengder å gjøre. Så mengder er altså store bokstaver. Og det samme er også stokastiske variabler. Det ingen absolutt regel på notasjoner og sånne ting, og det kan hende at i noen disipliner har andre notasjoner enn andre, men som regel så det sånn at små bokstaver observasjoner, store A, B og C mengder, og X, Y og Z stokastiske variabler. Som sagt, det ingen absolutt regel, men ofte så bruker vi å gjøre det sånn for å prøve å skille de forskjellige verdene. Så tilbake til arket. Hvilke av disse to her, eller hvilke av, ja, hvis du tar den her først da, hvilke av disse to her, oi sånn, hvilke av disse to her den generelle multiplikasjonssetningen, og hvilken den spesielle? Den øverste, la oss ta den først. Den øverste der. Hvilke av disse to her den generelle, og hvilken den spesielle? Den øverste først, hva den? Det generell, ja. Det helt rett. Og hvordan så du at det var generell? Enn at du ser det? Det kanskje enklere å se hva som en spesielle, hvis vi ser på en her, en spesielle. For det har en forutsetning, og hvilken forutsetning har den spesielle multiplikasjonssetningen? Den her generell. Hvis vi skriver alle sammen, kan vi starte med skriv generell oppe i hjørnet her, eller der dere får plass. Skriv generell her, alle sammen. Den generelle multiplikasjonssetningen, har den noen forutsetninger, eller gjelder den alltid? Det gjelder alltid, ja. Så den her, om dere vil, så kan dere skrive alltid her oppe. For eksempel på det andre hjørnet, så kan dere skrive alltid om dere får plass. Så vi kan alltid bruke den setningen her, bare vi har en situasjon som beskrevet av mengder, så kan vi alltid bruke den generelle, for den gjelder alltid. Men hvis vi tar den generelle, og så antar vi uavhengighet, det betyr at hvis vi antar ut uavhengighet, hva kan vi da si om det leddet der? Dersom vi har uavhengighet. Da P av A gitt B hva for noe? Dersom A og B uavhengige, hva gjelder da? Hva da P av A gitt B? Hva det lik? Det bare P av A, ja, helt rett. Med andre ord,
Hvis denne der bare p av a, da får vi jo dette. Og det spesialtilfelle. Så det her bare et spesialtilfelle av den ovenfor. Og siden det et spesialtilfelle av den ovenfor, hva foreslår dere at vi skriver her oppe I hjørnet da? Spesielle, ja. Helt enig, da skriver vi spesielle her. Så hvis vi alle sammen skriver spesielle her oppe I hjørnet, hva foreslår dere at vi skriver på dette hjørnet? Altså her oppe skriver vi jo alltid, for den gjelder alltid. Hva skal vi skrive I dette hjørnet? Gjelder den der alltid? Eller har det noen forutsetninger, den spesielle? Skal vi skrive alltid her? Hva skal vi skrive her da? A og B må være uavhengig, eller bare vi kan skrive uavhengig, så skjønner vi at det A og B det reiser om. Så, eller det kan dere bestemme da. Men her, skriv uavhengig på det hjørnet der, alle sammen. Ok, og da ser vi da at jeg har jo ganske hensiktsmessig definert uavhengighet under her, og det har jo noe med den multiplikasjonssetningen å gjøre. La oss nå gå på venstre siden, alle sammen, og se på det tilsvarende der. Hva skal vi da, hvis vi får plass da, det kanskje litt liten plass der, dere får kanskje skrive her oppe da, jeg vet ikke. Og hvis dere får plass der, det der en generelle eller en spesielle addisjonssetningen, den øverste? Det generelle, ja. Det helt rett. Så vi skriver generelle der I hjørnet. Nå det beklageligvis litt dårlig plass her, da, men vi kan få prøve å gjøre det beste ut av det. På dette hjørnet, hva skal vi skrive der, foreslår dere, I analogi, skråstrekk, symmetri med det som på andre siden. Hva skal vi skrive der, I det mørke feltet der? Ja, alltid. For det generelle gjelder alltid. Bra. Så her skriver vi alltid. For det generelle gjelder alltid. Men så ser vi på et spesialtilfelle av den der. Det spesialtilfelle når denne lik null. Altså når ågen lik null. Og det har noe med overlappene å gjøre. Og hvis de ikke overlapper, hva de da? Da en disjunkt, ja. Ser dere at jeg har definert disjunkt under der? Så hvis de ikke overlapper med hverandre, så er altså overlappsleddet lik null selvfølgelig. Og da blir dette ekstra leddet lik null. Og da får vi her et spesialtilfelle av addisjonssetninga. Så hva skriver vi her oppe I dette hjørnet? Hva skriver vi her? Spesiell, ja. Helt rett. Og hva skriver vi da her på dette hjørnet? Uavhengighet, eller? Disjunkt, ja. Det er rett. Ser dere oppbygninger? Vi har de spesielle på toppen, som gjelder alltid, både addisjon og multiplikasjon. Så går vi ett hakk ned og ser på spesialtilfeller. Og begge spesialtilfeller har en forutsetning. Det ene har noe med uavhengighet å gjøre, og det andre har noe med disjunkthet å gjøre. Og det ikke samme ting igjen. Selv om det ene ofte, som regel, man ikke alltid impliserer det,
andre, så det ikke samme tingen. For uavhengighet definert ved den tingen her med en sannsynlighet, mens disjunkthet har bare noe med om mengden overlapper å gjøre eller ikke. Bra. Tvillingsetninga, den ser sånn ut. Legg merke til en liten ting der på tvillingsetninga, som at vi har altså strek bare over hver enkelt av begivenhetene, ikke over hele begivenheten som sådan, for det en forskjell. Det at det her P av A eller B not, det ikke det samme som å bare ta not på hver enkelt av dem. Så det ikke det samme som å ta A not eller B not. Det ikke det samme. For at det skal være likhet her, hva må vi gjøre da? Er dere som husker det? Fra øving 2 som dere leverte inn i går. La oss se på dette. A eller B not. Det betyr at vi har A eller B, ingen av dem. Altså hverken A eller B. Man har hverken A eller B. Det det samme som å ikke ha A og ikke ha B. A not og B not. Kjøper dere den? Så hvis vi skal ha likhet her, hva må vi gjøre med tingene her da? Vi må snu det, ja. Sånn. Og da det likhet her. Slik at dersom det her oppgitt, så kan vi kanskje bruke denne tvillingsetninga. Hvis vi har, hvis denne var oppgitt, eller denne kjent, så kan vi bruke den ene tvillingsetninga. Men tvillingsetninga sier bare noe om når det not på hver enkelt av dem. Hver enkelt av dem, der det tegnet her den ene eller den andre veien. Ok. Hvilken setning det der? Komplementsetninga. En liten kommentar på komplementsetninga. Og det at hvis vi har P av snør 1 dag 1 og snør dag 2 not, så det samme som 1 minus P av den samme tingen uten not. For det går an at det her en sammensatt begivenhet. Sammensatt begivenhet. Så vi ser det at tvillingsetninga sier det at hva nå enn som står der skal også stå her. Det samme tingen, bare med og uten not. Så annen som sådan uforandret. Annen som sådan uforandret. Men hvis annen sammensatt begivenhet, så skal vi skrive nøyaktig samme tingen her, men uten not. Det var komplementsetningen. Ja, det et veldig godt spørsmål, og det hun spør at hvis det har vært sånn da, hvis det har vært snø 1 eller snø 2 not,
Og hvis det den veien der, hvordan vei må det være her da? Må det være det samme. Fordi at hva nå enn som står der med nått, da må det stå det samme der uten nått, ifølge komplement. Så står det eller den ene plassen, så må det stå eller også på andre siden. Bra spørsmål. Neste, den ser sånn ut. Hvilken setning er det her? Er det noen som ser det? Hvilken setning er dette her? Total sannsynlighet, ja. Det vi skal legge merke til her, at total sannsynlighet, det dreier seg om når vi har nått bare på en ene, ser vi. Så her på total sannsynlighet så har vi nått på en ene, men uten noen som helst nått på en andre. Så det her dreier seg om, det er å finne ut hva er det vi vet, og hva er det vi ikke vet. Eller sagt på en annen måte, hva er det vi vet, og hva er det vi skal finne. Og utifra det så må vi velge den rette setningen. Skrev ikke vi opp en sånn kokebokoppskrift eller metode steg for steg? Er det noen som husker om 2-3 steger? Punkt 1 var... Norsk til matte, ja. Metode. Metode. Kapittel 2. 2 og for så vidt også 4. Punkt 1 fra norsk til matte. Og da er det å oversette norsken til matematikk, eller statistikk om du vil, slik at vi må finne ut hva vi vet. Hva var punkt 2? En gang til. Riktig. Finne hva vi skal, hva som var oppgitt og hva vi skal finne. Kartlegge hva som er oppgitt og hva vi skal finne. Hva vi skal finne. Det stemmer. Så etter at vi har konvertert alt debattet, så har vi finnet ut hva det vi vet og hva vi skal finne. Er dere som husker det tredje og siste steget? Ja, det stemmer. Og skriver det opp så alle hører det. Finn ut hvilken setning som er hensiktsmessig å bruke utifra 1 og 2. Finn, eller velg eller finn, hensiktsmessig, eller rett, eller ikke sikkert det er helt riktig å bruke rett, for det er flere setninger som kan brukes da, så det er flere veier til Rom, så jeg vil si hensiktsmessig her. Hensiktsmessig setning som kan brukes. Neste setning, den ser sånn ut. Hvilken setning er dette her? Hvilken setning er dette? Det er Bayes lov, ja. Hva slags kommentar vil dere ha på Bayes lov? Hva er det Bayes lov gir sammenhengen mellom? Det var én operasjon, hvis vi er litt generøse med begrepet operasjon. Det er én operasjon vi har lært om i det kurset her, som ikke kommuterer. Hvilken operasjon er det? Hvilken operasjon
är det som inte kommuterar som vi har lärt om i det kurset här? Det är gittat operation, ja. Det är helt rätt. Så det betyder att själv om 7 gånger 3 är samma som 3 gånger 7, multiplikation är kommutativt. Så är inte gittat operation kommutativ. Det betyder att det är skillnad på A gitt B och B gitt A. Och vilken sättning är det som ger sammanhängen mellan dessa spegelbrödrarna av betingad sannolikhet? Bayes lov. Bayes lov ger sammanhängen mellan spegelbrödrarna till betingad sannolikhet. Den enaste som inte kommenterar som vi har lärt om i det kurset här. Sammanhängen mellan dem är gitt med bias. Så hvis dere vill skriva på ett ord här, så vill vi skriva speilbrødre, och hvis vi ska skriva två ord så vill vi skriva icke kommutativ. Så här kan vi skriva på Bayes lov, så skriver vi där uppe, hvis vi har lite plats här då. Så har vi vill skriva speilbrødre. Speilbrødre. Parentes, icke kommutativ som en huskregel. Icke kommutativ. Så skriv det in här ett sted, hvis dere får plass til det, på Bayes lov här ett annat sted. Så skriv in speilbrødre, icke kommutativ. Och Bayes lov ger sammanhängen mellan de spegelbrødrene som inte kommenterar. Det där är också en setning. Oj så. Det där är också en setning och vilken setning är det? Uppsplittning av sannolikhet, ja. Det är den där. Hur många uppsplittningar har vi i detta tillfälle? Vi ser på, ja, vi får väl inte med hela grejen, men vi har två led här. Så hur många, hvis vi gör sån, och så kallar vi det här för omega. Så kallar vi här B1 och B2. Då splittar vi bara rummet i två. Och hvis vi splitter rummet i två, hur många ledd blir det då? Här nå. För hvis vi ser sån att hvis vi definierar oss en A här, så vi kallar bara A här nå. Hur många ledd har denna? Eller hur många fraktioner har den här? Jo, den har en del där. Så med detta ledde. Plus ett led här. Så med detta ledde. Visst jag hade delt in detta här i tre då. Hur många led har jag fått där då? Tre. Och visst jag hade delt in i 7. Hur många led har jag fått där då? Då har vi tagit kapitel 2 och 4. Hvis vi da går på neste side og bare blar om siden. For kapittel 3 skiller seg litt ut da, i den sammenhengen her. For det dreier seg om kombinatorikk. Men hvor vil dere plassere kombinatorikken? Der, der eller der? To, ja. Det tror jeg, for det er mengder. Vi hadde for eksempel, hvis vi skal finne... Vi hade ett exempel med ett revisionsfirma som skulle göra revision av ett stort sällskap, för exempel Statoil.
och ska finna ut av hvis de har en diger stamp med alla bilaga ner I en kjempediger badkar och så ska vi trekke en tilfeldig bilag och se om det bilaget innehåller fel eller inte. Och hvis vi definerar en A-begivenhet om att okej, hvis ett tilfeldig trukket bilag har mindre än 3 fel så definierar vi det som en begivenhet. Alltså det var mindre än 3 fel för exempel. Och då man finner ut hur många gunstiga kombinationer det är för att få det för då har vi en sån tellesituation med en urne. Och sammanhängen mellan telling, antal gunstiga antal möjliga och sannolikhet är denna formeln. Antal gunstiga på antal möjliga. Så det att komma från telling som skulle till att säga bara ett tal till att komma till sannolikhet som må uppfylla alla villkor om att summan av sannolikheterna är 1 och ingen sannolikhet kan vara större än 1 och så vidare. Och ingen sannolikhet kan vara negativ. För att komma oss från telling till sannolikhet så är detta formeln rätt och slett antal gunstiga på antal möjliga. Så har vi en tellesituation, en urnesituation och ska komma, okej, det är ju ett antal vi är på jakt efter egentligen, det är sannolikheten vi är på jakt efter. Jo. Och vi vet hur vi kommer från tal, alltså sannolikhet eller bara ett antal kombinationer. Hur vi kommer därifrån och till sannolikhet, det vet vi. Och svaret är detta. Gunstige på möjliga. Så spørsmålet vi må finne gunstige och vi må finne möjliga för en gitt begivenhet A som vi har definierat. Och då har vi 4 situationer. Situation 1, 2, 3, 4. Situation 1. Den ser sån ut. Antal gunstige är n över s. N uppe I s-et, mener jeg. Och då vill I skriva det här. N är lik s är lik. Kan dere gjerne skrive på, jeg vet ikke om det står det eksplisitt der, så hvis dere I tvil, så kan dere skrive på, hva n for noe? Det vi har nå en sånn situasjon. Hva slags situasjon dette? Altså, jeg spør ikke om det situasjon 1, 2, 3 eller 4, men det her en tellesituasjon, eller det ikke? Ja, det en tellesituasjon med urnemodellen. Og n hva for noe? Antall, ja, men hvilket antall? Antallet kula, eller antallet vi har oppe I urna, det helt riktig. Skal vi se hvordan vi kan skrive det. Antall valgobjekter, ja. Skriv det. Hash-symbolet som sagt, det hører ikke bare hjemme på Twitter, det betyr et antall. Antall valgobjekter totalt. Og esta, hva det for noe? Den bildet her ikke så dumt. Så tar vi bare, det ikke en femtall, det s, altså dette her. Hva var det dette illustrerer? Antall trekk, ja. Bra, antall trekk. Så det her kan dere gjerne skrive på siden om dere vil. Antall trekk og antall totale valgobjekt. Og kanskje en sånn figur hjelper dere også, de har hjulpet I alle fall med, om at vi har N nede I urna, og så har vi pil opp, altså vi trekker S stykk. Hvis vi har 75 fond nede I urna var, og så skal vi trekke 10 fond, da trekker vi 10 fond opp av hatten, opp av urna. Och så var det 4 situationer. Och vilka spörsmål var det vi ska spöra oss själv för att finna ut om vi är I situation 1, 2, 3 eller 4? Så var det 2 spörsmål. Vilka?
Med eller uten tilbakelegging, ja. Det var det ene spørsmålet. Og andre har rekkefølgen noen betydning, eller har det det ikke? Da har vi to spørsmål, og da har vi totalt fire situasjoner. Og hvis vi har situasjon 1, som tilsvarer at rekkefølgen betyr noe, og med tilbakelegging, så det N i ST. Det bare to parametre her, Nils og Sigurd. Og det her eksempel på det tippekupongen. Det her situasjon 2. Det altså, rekkefølgen betyr noe uten tilbakelegging. Så det noen fakultetsgreier. Og det har ikke fått et egen symbol, for at situasjon 2 ikke, ja, litt tullete sagt da, ikke så ofte. Men situasjon 3 derimot. Det her situasjon 2, og det her 3. Hva forskjellen på situasjon 2 og 3 matematisk? Hva forskjellen på disse to der? De ser noe helt like ut. Hvorfor skiller vi situasjon 2 og 3 hvis de helt like, eller de ikke helt like? Det er riktig. Den ene ordna, den andre det ikke. Og hva slags utslag gir det seg matematisk? Hvilke ekstra faktor det vi har da i den ene som vi ikke har i den andre? Nei, det biominal den koeffisienten. Det ikke svaret, og det jeg spør om noe helt annet. Det jeg spør om hvilke ekstra faktor vi det har den ene plassen som vi ikke har i den andre? Ja, vi har en ekstra sånn en i den ene som vi ikke har i den andre, og det gjør forskjellen. Så den eneste forskjellen på 2 og 3 det at vi har en ekstra S-fakultet nede i kjelleren. Så det avhengig av om vi har forskjellen på den her, det om vi har ordnet eller ikke ordnet. Og den her, hele det dyre her, det liksom såpass komplisert at hele dette dyret der, det har fått et eget symbol. Det har sågar fått en egen knapp på kalkisen. Akkurat det der. Dette symbolet, derimot, har ikke fått en egen knapp på kalkisen. Så da må vi bruke N-fakultet del på pam, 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 pam. Det har ikke fått en egen knapp. I hvert fall ikke som vi skal bruke her. Det kan hende at en del av avanserte kalkiser har det. Men det her har i hvert fall en egen notasjon, dette her. Slik at i stedet for å skrive det kompliserte uttrykket her hver gang, så forenkler vi det og skriver det sånn. Det ene bare en hipp-notasjon. På samme måte som at x i en halv, så kan det skrives x kvadrat. Kvadratrot av x på den måten her. Og det ene like bra som det andre, bare at kvadratrot brukes så ofte, og som at matematikeren har lyst til å være skikkelig hipp og lage et sånt symbol. Og sånne statistikere er bygd sammen, at den saken her, ja, den brukes så ofte at vi vil gi det et eget symbol. Og legg merke til en ting. Det bare to parametre som inngår her. Nils og Sigurd. Slik at for å spesifisere den her, så trenger vi bare to stykker. Og vi kaller det bare N over S. Og den der, på samme måte som det her har fått kvadratrot, KV-rot, det jo bare et navn, kvadratrot, alle har hørt om. Men det egentlig betyr, bare en eksponent opphøyd i en halv. For det brukes ofte, og vi har litt tullete sagt, vi har lyst til å være litt kul av og til. Og her er jo, den her brukes så ofte, situasjon 3. At det her binomial KF. Det her biominalkoeffisienten, som på samme måte som kvadratrot har fått et eget tegn, og har sågar, akkurat sånn som kvadratrot, fått en egen knapp på kalkisten. Da har vi oppsummert kapittel 2, 3 og 4.